Ja. Nå så er det gøybrukere. Ja. Jeg må rite opp det. Fremskrittspartiet. Men Knut. Så er det. Ja, hva er det Høgre gjør her på stand i dag? Nei, i dag er vi ute på stand først og fremst fordi vi ønsker å støtte opp om frivillige organisasjoner som gjør en formidabel innsats i lokalsamfunnet. Derfor så synes vi det er viktig å være her og markedsføre partiet og politikken. Det er en av våre saker i valgkampen er jo momsfritak for frivillige organisasjoner. Og det er jo en sak som betyr mye for organisasjoner som for eksempel Røde Kors, som har lagt ned en stor innsats for å lage det arrangementet her i dag. Så det er hovedårsaken til at vi stiller her i dag. De andre politiske partiene har også blitt utfordret til å stille. Det er dessverre bare ett annet politisk parti som er her i dag. Mm. Takk skal du ha. Ja. Saken er jo den at i dag så jobber jo vi for staten ifra januar og ut august. Så det er jo nivået på skatten, ikke det som er problemet. Staten tar jo inn, de tar jo inn sånn. Og så når de skal yte noe ut, ikke sant, til kommunene, ja. Det er jo vi som driver med... Ja, hva er det Fremskrittspartiet gjør her på Røde Kors stand i dag? Nei, nå er jo ikke valgkampen i gang, men når det at Røde Kors og de frivillige laget til, så fikk vi spørsmål fra Næringsforum om vi skulle stille. Og det gjør vi og Høgre, men de som sitter med makten i Vestnes, de stiller ikke opp. Og vi er her kun for å treffe folk, prate med folk, og selvfølgelig da, ikke sant, verve nye medlemmer. Og det har vi gjort til gangs. Vi har fått en masse nye medlemmer, så vi er i flytsonen. Takk skal du ha. Vær så god.